Hei, jeg heter Åsmund, og jeg er styreleder i Greenhouse. September 2018, på et styremøte oppe i ungdomssalen, så kom Eivind med forslag om at vi skulle bli litt mer, vi skulle få et grønt fokus. Vi ungdommer, vi var jo gira, fordi at vi lærer jo masse om miljø og sånt på skolen, og det er jo noe som angår oss, så vi var jo gira. Naturligvis, jeg var jo litt skeptisk, fordi at på styremøter så er vi veldig glad i å drømme. Og det her var en sånn ting at når Eivind foreslår at vi skal bygge kjøkkenhage, så er det sånn, ja, selvfølgelig, jeg er med. Men jeg vet ikke om jeg tror det kommer til å skje. Men da var også en av disse målene hans, det var at vi skulle bli en grønn ungdomsmenighet. Og ganske parallelt med det her så begynte vi jo å innføre tiltak. Nå så dere jo mange tiltakene i videoen da. Men det var spennende, det var gøy å tenke nytt. Ungdommene, altså vi ble med, tjenestegruppene ble med, vi fant på nye ting, nye måter å tenke på. I styret hadde vi grønn runde, der vi liksom, det var mange spennende diskusjoner på hvordan kan vi gjøre ting nytt. Det var egentlig ganske spennende. Og Kirkerådet og bispedømmet har jo vært mye med i det her for å utvikle denne plattformen for å bli grønn ungdomsmenighet. Og vi har hatt besøk av medlemmer fra bispedømmet, og Eivind og ungdommer har reist ned til Kristiansand og snakket med Kirkerådet. Og det var jo da veldig gøy i september 2019, ett år etter det startet, å bli kåret Norges første ungdomsmenighet. Det var jo ganske sentralt i det her. Og så var det jo også veldig gøy når vi begynte å grave bak her i denne hagen. Naturligvis, jeg var fremdeles skeptisk til at det kom til å bli en hage, eller at det bare kom til å bli et av de prosjektene som du begynner på, men ikke helt fullfører. Men plutselig sto det en hage der, og det var jo veldig gøy. Så i september 2019, rett etter vi hadde fått diplomen og blitt kåret Norges første grønne ungdomsmenighet, så får vi en mail fra Per Ivar Woie som oppfordrer oss til å melde oss på isen. Det var jo veldig spennende. Naturligvis trodde jeg ikke her heller at vi kom til å vinne, men vi skrev søknad, så vi sendte det inn, og så la vi det vekk, og så var det ja, vi prøvde i hvert fall. Og så på en eller annen ungdomsmøte senere, så får jeg en mail på mobilen i februar 2020. Dere vant! Det var jo helt sykt! Fy fillen! Det var liksom å gå opp bare sånn, husker du den der pris, eller den søknaden vi sendte? Ja, vi vant den. Altså, ja, ok, ja vel. Ja, det er 2000 euro! Og vi ble kåret liksom, i et internasjonalt nettverk, så ble vi kåret lille Norge, lille Greenhouse liksom. Ja, det var ganske kult. Så, i alt det her har det vært mange aktører, og da vil jeg blant annet takke bispedømmekontoret og Kirkerådet for deres arrangement og positivitet, og vært villig til å utvide plattformen til å inkludere grønne ungdomsarbeid. Jeg vil takke Isen for at vi fikk prisen, og for at vi ungdommer fikk lov til å søke i det hele tatt. Det er bare gøy det. Jeg vil takke staben her i kirken for at de har vært positive, og latt oss få lov til å holde på med det her. Latt oss få lov til å bruke Eivind til å bygge kjøkkenhage bak der, og insektshotell og alle nye sprø tiltakene. Jeg vil takke, det har vært mange voksne i menigheten som har vært med å bidra til det her. Frivillige, som har brukt sine talenter til å hjelpe oss med blant annet kjøkkenhagen. Og de vil jeg takke. Det er veldig kjekt at dere også engasjerer dere. Og så vil jeg selvfølgelig takke ungdommene. Det er jo veldig gøy at dere bare rev dere med og liksom endret på ting og var villige til å gå over til digitale plattformer, og i stedet for å kjøpe nytt, kanskje kjøpe brukt eller reparere ting, eller spise vegetarburgere, offre litt Grandiosa for mer vegetarmat. Det er veldig gøy. Og til slutt så vil jeg takke vår ungdomsprest Eivind, som tør å drømme de store drømmene, lede oss gjennom gjennomføringen, og alltid tar det ett steg videre og gjør det enda større enn det vi trodde det kunne blitt. Så tusen takk til alle sammen som hjelper oss å gjøre verden bitte litt grønnere.